lokalet vårt. Eller en av de gamle lokalene vårt. Første, eller? Nei, det andre lokalet. Første lokalet vi hadde var en grisebinge, så avanserte vi hit. Det et hønsehus. Sjekker du ut, eller? Ja. Akkurat nå så det ikke så jævlig mye aktivitet her akkurat nå, men... Det mye høna jeg setter opp her, ja. Her det noen som har lagt noen egg, ikke? Hva føler du? Dette er sånn... Hva føler du når du her nå? Jeg ikke glad i det huset her. Men jeg glad det står her, ennå. Er du lei deg? Nå inne, føler du... Nei. Lei meg når jeg her, nei. Nei. Når det du blir lei deg? Når jeg blir lei meg? Ja, jeg har begynt allerede å bli litt lei av å være her nå. Så nå er jeg litt lei. Akkurat nå har jeg blitt litt lei. Så skal vi stikke videre, eller? Hei! Stopp! Ja. Men når gråt jeg sist? Når jeg gråt sist, var vel... Tja, ikke godt å si. Det husker jeg faen ikke. Nei. Når gråt du sist, da? Husker du det? Skal du ikke spørre meg når jeg fikk mitt første kyss, da? Det begynner å bli lignende litt på dette her, altså. Når fikk du ditt første kyss, da?